Hekken, så kjekt. Bare se den titelen gir meg gode vipper. Jeg lever etter de jorda. Smak litt på den. Hekken, så kjekt. Smak på de jorda. De motiverer og de inspirerer. Det som er hekken så kjekt, det er alle jobbene jeg har gjort det siste året. Det er hekkens mange flotte folk jeg jobber for. Selv om mange av de holder med Arsenal, så har vi det hekken så kjekt. Jo da, det går an å ha det kjekt med et Arsenal-fan, og jeg tuller ikke. Jeg kan ta en memory om José Mourinho. Så hva handler både business og privat om? Jo, det handler om mennesker. Hekken så gode mennesker. Det er viktig for alle bedrifter som selger produkter eller tjenester å ha flinke og likende folk som ser deg som ikke bare en kunde, men også som et menneske med forskjellige behov innenfor forskjellige produkter og tjenester. Vi intervjuet Sigmund Greistad Kjørestad som fortalte at svært mange kjøpere forteller at selgere ikke forstår deres behov. Men prøv først å forstå kundebehovet. Når vi lager film til dine og mine kunder, så vil vi tjene mye på å vite hva er det de har behov for og få hjelp til. Sånn at filmene treffer i følelseregisteret til de som er potensielle mennesker som har behov for dette produktet, ditt eller tjenestene dine. Hvis du for eksempel har behov for sånne filmer, sånne ekte folk som dere, som får fram et budskap som er enkelt, forståeligt og verdifullt. Verdifullt på den måten at de løser behov, løser problem eller hva den er enn du leverer. Det er det som er hekken så kjekt. Forresten, jeg har kjøpt meg elbil, så når du ser denne bilen her, så tenker du og hilser du entusiastisk til meg, og så hilser jeg entusiastisk tilbake, så tenker vi begge to, hekken så kjekt.